Lukka Trodde ikke det skulle gå. den. Det er fett hvis du satt deg fast i døra eller noe. Ja. Bare lappet der og der. Men det er ikke plass. Jeg kaster en molotov. Jeg tar en i hvert fall. Jeg skal ikke gå an å finne noe tykkpad. Nei. Kommer jeg på taket, da? Ja. Visst. Ja, vi skal inn. Så langt da, nei. Burde kanskje ha bilen. Vente bilen, da. Ja, skal vi dra opp til Corey der nede, der kommer det litt høyt, altså. Ja. Eve? Ikke et lite tre. Det var ikke et lite tre, da. Hvor er skytingen kom fra? Var det langt eller var det? Det er på jordet der, står det ikke det? Tre vest her. Ja. Tjekk jeg den, ja.
gikk inn der. Da begynte jeg å skyte når jeg gikk vekk da, så klart. Det var ganske langt, tenkte jeg. Dropp. Nei, det var et rødt hus, var det. Tror jeg det er sånn dropp. Nei, kommer det en bil. En bil rett fram. Nå kan vi ikke se oss. Nei, jeg tror den drar innover det. Kanskje han stopper der? Nei, nesten. Han driver og lurer på om han skal stoppe, tror jeg. Der, kanskje? Stopp da. Traff han to ganger! Faen, altså! Han var alene, så kan han være ute og lurer oss. At han andre bare gjemmer seg et sted. Ja. Kanskje. Så, kanskje vi løper ned til det huset der, skjønner jeg. Så jeg bomma på det første skuddet, og så traff jeg på to neste. Det står en bil på toppen der, der er det nok noe. Oi, kommer det en bil her. Faen! Nå døde jeg borte! Hoppa. Faen, hvor lang tid tar det å lade? Der. Er det noe du må løpe for dette for de andre? Å, det gikk! Det hadde jeg ikke trodd. Nei, det var bra da. Nei, jeg ødelegger en bil for at nå har de gjort. Vi må se hvor de er. De er oppe på toppen der. Prøv å gå litt annen stilling, så jeg ikke skjønner hvor jeg skjuter fra. Jeg skjønner ikke hvor han er. Det er helt på toppen. Du ser bilen her oppe, litt til venstre for den, bak tre. Der. Treffer du noen, eller? Det er fint. Har du sett begge, eller bare han ene? Begge, han ene ligger. Hvor ligger han andre? Til høyre eller venstre på han som sitter? Venstre på han som står. Jeg traff henne, ja. Hva er det han? Det er man fra den. Da er det en til der oppe. Ja. Han har sikkert fight han, så da stikker vi. Nei, vi er inne med. Han døde nå. Kommer en bil her. Ikke kom i, men bli litt tilbake så ikke jeg får samme sted. Jeg tror han dro. Du har ikke sett de som tok de der oppe, eller? Nei. Skal vi ta dekka på den bilen, liksom? Og det ligger! Der lå en rett ved siden! Helvete! Hvor er du da? Han er ved bilen. Ja, da kommer det en annen bil her. Jeg bare sitter som faen på bilen. Sikker bilen.
Hæ? Traff den to ganger, altså, Jeg opp fra òg det traff blå. den. Jeg traff den sjøl, jeg. Det hjalp ikke, det. Den bilen må vi ta, ass. Jeg er tom for kuler på førstevåpenet. Hva trenger du, da? Faen, traff den to ganger igjen, jeg. Nå løper de. Da er det bare han, det er helt Nei, det er to der. Han andre er bak treet fortsatt, tror jeg. Nå løp de videre. Begge? Nei, i hvert fall han ene. Jeg så ikke han andre. Jeg vet ikke hva han andre driver med. Jo, han er der fortsatt. Så røyk. Oi, nå begynner de andre å skyte på meg. Jeg må bare flytte meg litt. Dattrum. Hvor er han? Nede for røyken eller overfor? Løper er røyk på 60. Jeg har bak til tre der nede nå. Ja, han ble tatt av den andre, kanskje. Han er bare 16 kuler på første åpne. Hva trenger du, da? Men det er de kulene du ikke har. Der er en down. Nå er han ferdig. Da er det kanskje en til nedi der, da. Det er nok en Nei, skal vi gå litt i den? Tror vi går ned på de her, ja. Nei, det var altfor tidlig. Jeg tror det er en bak det skuret der. Jeg vet ikke. Det er det. Bare gjem deg, du. Bra. Det kan gå, det her. Hvis ikke de kaster masse granater nå. Da hadde det vært bedre å heale meg først, da, så vi hadde vært to. Men greit, greit. OK, jeg skal ikke klage. Jeg har noe røyk òg, så Ja, det er dumt, da, for da kan vi kaste på dem. Ja, de veit hvor vi er. Jeg løper, ja. Jeg hvor, hvor løper du? Er det Nei, det var ut. Du har bare det treet her. Det er ikke innafor det heller. Nå må du ta han! Yeah! Så jævlig bra. Det er den beste vi har hatt. Det var digg seier, det. Det er den beste vi har lagt oss. Den må jeg nesten ta opp. Ja. Fy faen, skøyt og skøyt og skøyt og skøyt og skøyt og skøyt. Det var helt sjukt. Ja, det var nice. Sånn her klarer vi aldri.